Oi. Kjære meg. Yo, før opp volumen litt innan det helt sitter. Jamen. Boom. Boom. That be rage. Yep. Konge. 1, 2. Yo. Remi drar en beat, Brage lager rim, og sammen skal vi dra en låt som handler om en key som truer meg og noen kompiser som en idiot. Vi søker opp for den drittfitta der med pistol. Tåler ikke trynet på så skremsel dritt som ikke tenker litt før den går mot jentefitt. Er en bekjent forbryter, litt tjent plassen uten å gå en undercover. Er ikke agent, han skryter, jeg spiller vanlig piano. Var det slemt, var det bare det, var det slemt. Var det bare salg sånn ifra A til B, som bare tar det med som poesi i klasse 1. Jeg trenger briller snart, mann, jeg trenger bare det. Jeg ligger lavt som alt er bra, jeg kaster så blir som alt bare skjer. Og Henry Sværvik og Drammen, og jeg lengter og skaffer. Og får jeg penger så satser jeg, går på alt som står i veien for at den spres over natten. Hvis du er undertrykt, føler jeg som sjefen og klikken min under tryner. Hjemmer jeg seg fyrer som skriker, jeg bare velger å la tankene gå, man. Jeg la tankene gå. Hvis du er undertrykt, føler jeg som sjefen og klikken min under tryner. Hjemmer jeg seg fyrer som skriker, jeg bare velger å la tankene gå, man. Ja, ja. Jeg la tankene gå. Han hadde et fint smil, men et tegn på kassa, noe som gjorde at vi ikke tenkte klart som Aqua. Men stilen er fyllig fin, blir hits altså Billie Jean. Vi digger smilerit, men bitch vi driter i klikken din. Jo, jeg dreper dem alle, dem ser på det baner, det slepes av samme lekereklamene. Vet ikke farene bakom der, vet ikke helt hva en fremtid er. Så jeg spretter lettere frem, spretter lettere frem. Jentene tenner, men gutten er redd om å hjem. Så han føler seg bekvem og bar. Hvis du er undertrykt, føler jeg som sjefen av klikken munn under trynet ditt. Hjemmer jeg seg fyrer som skriker, jeg bare velger å la tankene gå, man. Jeg la tankene gå. Hvis du er undertrykt, føler jeg som sjefen av klikken munn under trynet ditt. Hjemmer jeg seg fyrer som skriker, jeg bare velger å la tankene gå, man. Jeg la tankene gå. Det her er B-Rage på Radio Nova, X og Hiphop, yeah. Helt sjef, ass, mann. Helt sjef. Massive props. Vi må bare si det. B-Rage, 14 år gammel, kom med sin EP. Ja, på nyåret. Pixlet, ta og sjekk det ut. Produsert av både Clark F. og Remi Algrimsen, ass. Nettopp.